Funka det egentlig som det skulle? En gang til. Den blir kuttet tvert. Velkommen til en ny stream, folkens! Ja, i dag så skal vi spille litt Fall Guys, tenkte jeg. Fordi det er en stund siden vi har spilt det, og er litt ute av trening. Hvor rart å prøve det igjen. Og så, da må vi ha spaken av den her. Så, og det er en del nye brett som har kommet på Fall Guys nå, som jeg tenker er hvor rart det er å utforske litt. Nye baner, ikke brett. Da kanskje vi får til en gullmedalje også, men jeg er veldig ute av trening da, så jeg tviler litt. Men vi prøver. Så, om vi får starte her da. Da kan vi jo komme en ny in-game musikk også, vi trenger jo ikke musikk egentlig. Sånn fra Spotify mener jeg, men fra spillet kan vi prøve å få ordnet. Skal vi se, den. Oi, nå hører jeg meg selv da. Sånn, skrur av lyden der. Ok. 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 Alright, let's do this. Fall Guys. Downloadable content 100%. Hva er vitsen da med å ha en bar hvis progress bar hvis den er ferdig? Ok, så. Partystarter og Maximus Circus, ja, det er bra. Ja. Hva er det her for noe? Oi, er det en ny sånn enhet som det går an å bruke til å kjøpe ting med? Det har vært mulig rart da. Ok. Men. Vi tar og kjører på med soloplay med en gang. Da får vi se om vi klarer å vinne. Kanskje jeg skal ha en litt annen titel. Første plass igjen, spørsmålstegn. Jeg spilte her så vidt klokka 5 på morgenen. Det var vel i går. Går natt egentlig. For jeg fikk ikke sove. Da var det mye dårlige folk som var på, altså. Så hvis vi skal maksimere sjansen for å vinne, spill grytidlig på morgenen.
Da er det sikkert bare små unger som spiller lall. Da vinner du lett. Oi, kanskje vi skal prøve her? Oi, dæven, det funket! Nei! Nei! Ah, nei! Åh, jeg trodde jeg skulle klare å få en bra plassering her. Det ble det ikke noe, nei. Nei! Hva faen, jeg vet ikke om jeg klarer det her. Nei. Herregud da! Nei! Ja, men... Faen, jeg sist jo! Nesten hvert fall. Ok, kanskje vi klarer det hvis jeg går her. Nei, vent da. Nei! Jeg vet det. Nei! Jeg vet det. Nei! Nei, vi må bare prøve det her. Det er sikkert forskjell. Nei, men faen da. Hvordan skjer? Jeg klarer ikke å treffe den. Der, ja! Herregud! Snakk om å være ute av trening. Nei, dere var litt... Hva jeg sier, var litt... bekymringsfullt, altså. Ja, vi prøver det. Nei, jeg skal ikke equippe! Nei, men faen da, jeg har glemt av å skifte scene, jo! Nei, det har ikke gått, dere har ikke gått glipp av så mye, da. Helsikke, jeg har glemt av å skifte scene, jo! Sånn! Sånn er det når ingen ser på, vet ingen som varsler om at scenen er gærlig. Ok, men det er bra, for da så ikke dere hvor mye jeg dummer meg ut. Nei, dere hamrene, det tror ikke jeg noe. Hvis du klarer å treffe den første gangen, så bare driter du i det. Og her er en av mine favoritter. Jeg lurer på, har jeg noe med å vunne på den? For det har vært ganske nære flere ganger. Kom på første plass, altså. Det er veldig gygg! Jeg vet ikke om det ordet før jeg spilte her. Nei. Var det ikke med, nei? Herregud, jeg har prøvd å bli dratt med denne tingen der, men det går da ikke. Nei, men svart. Blir ikke førsteplass denne gangen i hvert fall, men... vi kvalifiserer oss lett, for denne her er så lett. Bra plassering da, vi var ikke så langt unna førsteplassen. Jeg mener, hvis vi var litt heldigere med det i propellene, så kunne vi jo komme først ganske fort.
Jeppe, jeppe, ho! Jeppe, jeppe, ho! Vi fikk hvertfall en slags sølvmedalje da, for det får du man når man blant de 20% beste. Big fan. Enkelt og greit. Race to the finish line. To av en av de mest klassiske banene som har vært nå. Det har egentlig kommet veldig mange nye baner, men det har ikke måttet dukke opp. Skal vi se om vi klarer å... Det måske være litt før oss. Ok, kanskje det blir en fjerdeplass i hvert fall. Nei, det blir ikke. Eller jo, det kanskje blir en tredjeplass. Ja, det blir en tredjeplass. Ja, bra. Har bransje eksistert, så har vi fått det nå. Jeppe, jeppe, ho! Så fortsetter vi med de mest klassiske banene, så... Da det lett å avansere. Det 30 igjen. Går det an å bare ha et bein nå? Så er det noen som bare har hele oversiden, overdelen bort. Og bare et svært bein på oversiden, altså to bein for, under. Ja. Skal vi se. Ja, her er jo enda en klassiker da. Men den har fått noen nye varianter da. Men det er ikke redelig at det bare er de mest... Det har bare vært som første generasjonsbana. Au. Er det noe til heavy av energi? Det var rart. Skal vi se. Skal vi se hva som dukker opp. Først til da. Ja, vi kan bare stå her, vi, forløpig. Wow, det er kaktusen var i nærmere. Oi. Ok, forløpig så er jo her ganske enkelt. Det er allerede noen som har dottet ut, herregud! De har skjertet av kiss. Nei, det er jo det som er problemet med den her, i hvert fall hvis du tar den enkleste versjonen av den her, det er jo at ingen dør jo, for det er for lett. Men jeg lurer på om det her kanskje er en vanskeligere versjon. Nei, det er kanskje ikke det. Forløpig så er det jo så lett. Det er jo så lett! Gjør det litt vanskeligere da! Det er jo for lett! Ugh.
Det alt for lett. Åh, det var noen som kunne prøvd å skyme her. Det her er jo din gamle versjon. Det er sikkert bare to som har dødd, liksom. Det var tulløvelse. Oi, det siste så var mange som dødde, da. Bedre enn noobs, da. Døve på en her, hvor mange var som dødde til slutt her nå? Det var faktisk 8 stykker som dødde. Det var jo overraskende mange. Det her er i hvert fall ikke en klassisk en. Det er fra nest nyeste generasjonen, eller kanskje tredje nyeste, så er det. Ja, men det er bare det hardcore som er nå, så det betyr ikke at vi klarer å komme til finalen, men vi skal gjøre alt vi kan. Men svarte! Ah! Helvete! Blås! Blås! Det var først som vann, jeg var ikke. Selv om det her er reelt. Kan være skikkelig uheldig, så. Så, klarer ikke vi den her. Men jeg gjorde det, heldigvis. Det går an å være en sånn... sånn ennå, ja. Mange som blir igjen av noe, da. Ok. Kan jeg ikke finne alle nå, men ikke nødvendigvis. Åh, det var rart hvis det var fotball nå. Men det er litt sånn teit også, fordi da... Hvis du kommer på et dårlig lag... Så, ja, tapper jeg jo da. Neida, finale. Og det er en jeg har hatt... Det er den her har jeg vunnet før, altså. Men det er ikke sikkert jeg gjør det nå. Ikke skyve meg! Jeg dytter meg, mener jeg. Ok, plattformen forsvinner, ja. Nå kan vi kaste oss. Ut da! Ok, jeg står her. Håper vi det går bra. Virkelig at det går bra å stå her. Daven sticky! Ok, da blir det den plassen her. Ok. Ok. Han sabotert begge to! Han sabotert begge to! Faen, han klipp tak i meg og sabotert begge to.
Ja. En gang til. Skal vi se. Her har vi en ny en, vet du. Full tilt. Teleportert før meg og etter at den død. Det jo litt oksøyd, ja. Okay. Oh, det var nesten. Skal vi se. Jeg vet ikke om jeg tør å bruke dere hoppegrane. Ok, jeg måtte med den delen da. Nei! Ja, ja, det ble ikke første plass. Ja, men svarte mannklump da! Åh, faen om jeg skjerper meg her. Det er mye bedre å gjøre sånn. Oh. Ok, det er ikke noe fint det der. Jeg liker at den har en sånn hammer bak på ryggen. Akkurat som det skulle hjelpe. Det er litt kult om det har det, men da har jo alle valgt ting. Ninja! Sånn bandana her har jeg litt lyst til å ha. De to andre er sikkert på lag, så begge har sånn Baloo-drakt. Selv om det går ikke an å ha laget den, altså. Oh! Ja, jeg tror begge ble utslått, selv om de hadde Baloo-drakt. Baloo-drakt! Da-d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 a. Autoplay. Den her er helt ny. Den her har jeg ikke sett før. Har ikke jeg prøvd før. Now get obstacles along this perilous racetrack and reach the finish. Ok, så det er bare vanlig race da. Skjønner som det er lurt å komme seg på midten. Hvis det er mulig. Ok. Ok, ok, ok. Hold seg på midten. Åh.
det ikke så lett da. Det. Vi tok innersvingen, det bra. Det noe som hadde jeg klart det. Åja, vi jo snart i mål. Ok. Ganske kort bane det her, egentlig. Ja. Jeg tok noen innersvinger der som hjalp meg veldig. Det skulle ikke så mye om å gjøre å være i, liksom, en av de første til å ikke rekke å vinne i det hele tatt. Ikke rekke å vinne i det hele tatt. Jeg mener i hvert fall kvalifisere seg på det. Jeg vet ikke. Den der hater jeg. Ja. Som regel klarer jeg jo, men jeg har jo klart den flere ganger enn jeg ikke har gjort. Men jeg liker ikke statistikken på, hva er det, 60% kanskje? 60-65%? Hold dette ene siden! Oba! Nei! Åh, bra! Nei! Nei! Men faen da! Nei! Du tuller med meg! Jeg klarer jo ikke å komme forbi! Nei! Nå går det ikke. Åh, det skal mye til for å få det her til nå. Nei. Hat den her. Kom jo nå hele tiden. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skulle gjort det her annerledes. Det er litt sånn, jeg liker ikke det banene hvor det er litt sånn tilfelligheter som avgjør om du klarer det eller ikke. Og så, nesten uansett hvor bra skills du har på denne her, så kan du være skikkelig uheldig. Looking for a play, looking for players. Det fylles noe fort, altså, det er mange som spiller. Knigget fever. Jeg kunne ha kommet først der. Jeg kan kanskje få den da. Nei, det blir tredjeplass. Åh,
Ja, ja. Han har hammer bak seg. Nei, det er nesten alltid garantert at jeg klarer de to første rundene. Jeg vil si 95% sjanse for at jeg klarer de to første rundene. Så synkte jeg drastisk etter det da. Ettersom hva som dukker opp. Det er ingen som ser på I dag, da. Det jo litt synd, ja. Som poeng av stream hvis det ingen som gidder å se på. Ja, ja. Men vi kommer den til kvart. Litt annen versjon enn jeg vant med den her. Jeg har lyst til å vinne! Jeg har lyst til å komme på første plass! Faen meg tredje plass igjen! Nei, det ble ikke heller helvete! Femte eller sjette plass. Jappa, jappa! Maximus Circus. Ba. Den her ikke jeg så veldig glad I. Her det sånn, også sånn 60% sjanse for at jeg klarer det. Men det var en hinderløype da. Men jeg tror her den verste hinderløypa. Kan ikke ha innersvingen der da, men det toucher jeg. Toucher jeg utenfor på slimmet der, så går det ikke så bra. Oi, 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 faen. Jeg allerede noen som der langt foran, ja. Åh! Det spesielt I starten her, så slutter jeg litt. Åh! Ok, lett den bør slå, lett den bør slå, og så... Nei, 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 nei! Ok.
Bruker å stå en sånn toss på siden her når man ødelegger. Hvem var det som kom først her egentlig? Det var sikkert ikke meg. Det så ut som det kom først, men det var noen som var veldig langt foran nå da. Oi, her! Se han her gullgodsel. Han er fukt! Ja, han var fukt. Skal vi se han symobryteren klar, ja? Det er bare han igjen nå. Kom igjen, sisten, ja! Ok, du er noe, nå er du safe. Nå skal du være uheldig hvis du ikke klarer oss. Ja da. hva du gjør? Nei, hva du gjør? Må ikke dumme deg ut. Han vet at alle sammen kjører for han, vet du. Jeg kom på første. Jeg kom bedre meg på første. Jeg har aldri kommet på første på han der før. Wow, jeg ganske flink, jeg. Skal vi se da. Det blir vel finale med en gang, nå blir det. Nei, den har jeg ikke prøvd før! Stay on top of the rotating ring of tiles to win the crown. Dæven døtte sykkelstøtte. Oi, hvordan i helvete skal man beregne her da? Å fy faen, det her blir vanskelig. Det som en strategi her da. Og det forsvinner så fort da. Ok, det siste laget. Død! Nei! Nei! Herregud, hva så strategien her da? Det må jeg nesten se litt på. Han har sikkert peil på hva han hjelper med. Her kommer det nye hele tiden. Neida. Det går rundt, ja. Det er bare tre igjen. Ok. Vi heier på han her. Åh, nå er det fukt! Ja. Så nå er det bare to igjen. Jeg lærte i hvert fall en ting, du må ikke være for langt på, på andre siden der. Jeg trodde liksom jeg skulle klare det, men jeg vet ikke. Oi. Enkelte plasser blir det helt... Var det han som tatt ut? Jeg tror det var han som... Nei, det var det ikke. Det var Godzilla som tatt ut. Ok, dere var imponerende. Men jeg gjorde jo så bra, og så fikk vi en finale jeg ikke har prøvd før. Sloppy point. Takk for follow. Jeg gjorde det ganske bra da. Let us try again. Ok, let us try again. Men. Hvordan går det bra? Går det bra nå? Eller går det til helvete? Det får vi se. Kom igjen nå, to til. Kom igjen.
Ja, vi har den igjen, ja. Ja, ja, det gikk jo bra sist gang, så hvorfor ikke? Først så prøv å benytte meg av det trampolinene i banen her nå. Den mest kjappeste veien å gå er egentlig. Jeg må kanskje bruke dere trampolinene for å ha noe. Oi, dæven, begynner vi på siden nå. Ok. I hvert fall i min gruppe så vi er først. Jeg lurer på. Nei, han er grosa duden er før meg, men ikke så mye. Å nei. Å jo. Jeg er først. Yes. Ok, da får vi bare passe på ikke dumme oss ut. Så går det her steinbra. Yes! Vi vann! Vi kom først! Yes! Oi, vi var lenge før, oi! Ja da. Nei, det 95% sjanse for at jeg klarer de to første brettene uansett. Såpass god føler jeg at jeg er. Ui! Hun ga opp han. Rage quitta! Kjører som en klarer det. Nei, nå var du uheldig. Å, herregud, hvor uheldig det var. Nei. Han er Fivehead Erik YT. Han var veldig uheldig. Nei. Han har vel ikke sjans nå, egentlig. Neida. Derfor jeg kom på første. Juhu! Du. Hva får vi nå? Det er det ingen som vet. Vi får vette det snart. Hvert øyeblikk. Kom igjen da! Siso, en klassiker. Hvis vi er skikkelig heldige, så kan det hende at vi kan kjempe på første her også. Første to ganger på rad, det har aldri gjort før. Jeg tror vi skal en del til for å få det til, altså. Nei, det blir umulig nå hvis ikke jeg starter først. Hvor er det? Nei. Jo, ja. Det gikk bra. Uuuuh.
Kom igjen nå, folkens! Kom igjen nå, folkens! Skjerp dere! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Der, der, og takk skal du ha! Yes! Var til førsteplass denne gangen. Men jeg har bare gitt opp her. Vol guys. Her er jo litt artig da, men jeg må du på samarbeide litt, og samtidig kom først, liksom, eller kvalifisere det, i hvert fall. Ok, hvordan vi skal gå? Ok, jeg tror jeg vet hvordan vi skal gå. I hvert fall på de to første. Okay. Nei! Ok, jeg skal bare gjort sånn en gang. Nei! Ok, nå ble jeg dealet her. Det bra. Ja. Nå må noen hjelpe her. Der ja. Nei! Jeg kunne komme først. Åh, oh, fuck, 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 fuck. Nei. Nei, nei, nei. Nei. Nei! Nei, men åh, at det går an! Nei, den ene av siste der! Det noen som ikke har klart da. Det ingen som har kommet i mål, ikke? Ok, jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg hjelper egentlig mest meg selv. Mens andre var bare søva. Det var bra det, at det var litt søvmentalitet blant folk. Men det litt sånn, det en av de første han? Så går det på den plattformen der, for du forventer jo at noen kommer, må jo dytte inn snart. Og jo lenger du venter, jo mer har du ønsket du egentlig å bare stå der, fordi du har jo ventet så lenge du kan gå ned. Og liksom dytten selv. Men alle sammen tenker jo sånn. Bortsett fra kanskje den som er aller sist som ser problemet. Veldig tydelig. Alle sammen som har kommet før har jo tenkt at jeg skal faen ikke dytte den der. Så da gikk jeg bare og dyttet en annen, på en helt annen plass. I håp om at ingen, mange nok ikke så det. Men sørget for at jeg ikke dyttet det alt for langt inn, sånn at jeg var litt usikker på om det var faktisk mulig å komme seg videre. Det var det. Men det var litt usikkert, så det var ikke alle som tok valget å snikke seg på. Ups. Hahaha, hva er det som død? Tror jeg.
Hoisan! Nå roer han deg, Kiss! Oi! Det noen som prøver seg? Men det for enkelt. Det ser ut som en gammel dame, vet du. Maximus Kikus. That's me, da, vet du. Oi, de fire som døde nå. Jeg tipper det blir en runde til før finalen. I type. Nei, det ble finalen med en gang, og det den verste. Det så mye tilfelligheter her, at det bare teit. Jeg har aldri klart den her. Den der da! Åh, til den finalen! Skitfinale. Arsklump. Nei, jeg valgte feil med en gang! Nå henger jeg etter. Ok, heng ikke etter lenger, det bra. Nå må jeg bare velge en side. Satan! Nei! Faen, man vinner, vet du, helvete! Åh, jeg var sånn her! Borsklump. Ja. Vi kommer nå til finalen, det verste. Ja. Nei, men jeg ser at det har vært veldig lite aktivitet, og det ikke mange som ser på i dag, så... Da ser ikke jeg så veldig med vits i å fortsette. Så da tar vi avsluttet. Så håper jeg du er enig i Kisen som... Eller Kisina som... Som følger meg, likte det du så, selv om det virket som det forsvann ganske fort. Men det er lov. Hei då!